Camilla Bentzen har ikke sluttet på Daily Vloggers TV. Videoen forrige uke gjorde veldig mange ganske forvirret, og det skjønner jeg. Og til dere som ble lei dere, jeg beklager. But I'm back! People get happy! Yay! Som dere sikkert allerede har fått med dere, så har vi Throwback Week denne uka. Så jeg, så smart som jeg er, så lagde jeg denne boksen her for et par år siden. Som det står memories på, og jeg har pyntet så fint, og gud, jeg stresser med det. Men ja, oppi her så har jeg puttet masse ting som minner meg om forskjellige turer jeg har vært på, bare koselige ting jeg har gjort med venner og sånt sånt. Og jeg har ikke åpnet og sett i denne på drit lenge, så jeg tenkte jeg skulle åpne og sjekke den nå, og oppi her så ligger det både ganske gamle minner og ganske nye minner. Noe av det første jeg ser når jeg åpner denne boksen, det ser du egentlig før du åpner boksen fordi det stikker ut, er dette her. Dette fikk jeg på Summer in the City. Jeg har nylig vært i London med Miriam og Victoria, og der var vi på Summer in the City. Og der fikk vi spisepinner. Fikk sånn goodie bag med spisepinner oppi. Så dette her minner meg om Summer in the City, og Summer in the City var sykt, sykt, sykt gøy. Det neste jeg legger merke til her er også ganske stort og veldig lett å legge merke til. Det er denne flasken her, Fiji Water. Og dette minner meg om Bergen i høstferien i fjor, der vi var en god del YouTube-jenter som reiste til Bergen og bare hadde the best time of our lives. Og grunnen til at denne minner meg om Bergen er fordi den ene kvelden så var vi ganske sent ute, alt var stengt, og jeg var drittust. Så det eneste som var åpent, det var Daily Luca, så da måtte jeg inn og kjøpe denne veldig dyre flasken med vann. For jeg var så tust, prisen veide litt opp på grunn av at jeg syntes flasken var skikkelig kul. Men ja, det er grunnen til at det minner meg om Bergen. Og en annen ting som ligger oppi her minner meg også om YouTube-relatert minne, og det er mitt VidCon Norway 2013-pass. Og det minner meg selvfølgelig om VidCon Norway 2013. Og når vi hadde det treffet her i Haugesund i fjor, så var det første gang vi var en gjeng med YouTuberer som møttes, og jeg møtte Elise, Lisa, Ida, Leandra og Johanne for første gang. Sandra hadde jeg møtt fra før. Men jeg møtte veldig mange for første gang, og det var bare sykt gøy, og det er et av de beste minnene jeg har. Det neste jeg finner oppi her er en billett, en konsertbillett. Dette er Justin Bieber Telenor Arena billett. Denne billetten fikk jeg, hva blir det? 14. Nei, denne billetten fikk jeg mandag 15. april. Konserten var tirsdag 16. april. Så jeg fikk Justin Bieber-billetten min dagen før konserten faktisk var. Så jeg var jo heldig der, for jeg var en crazy believer. Nei, jeg var ikke crazy believer, men jeg var en fan før. Så da var jeg heldig, og jeg ble dritglad. Så det er den billetten. Noe annet som ligger opp her er denne tingen her. Her står det Midwinter 5, Nina Bentzen, og dette er da et navneskilt som jeg fikk på Brettspillfestival. Ja, jeg har vært på Brettspillfestival. Hvorfor jeg har vært på Brettspillfestival? Det spør du meg, så spør jeg deg egentlig. Jeg vet egentlig ikke hvorfor jeg har vært på Brettspillfestival, men vi gjorde så himmelig mye, masse spontane og rare ting. Så den ene ting vi bestemte oss for å gjøre var å dra på Brettspillfestival. Så dette var da navneskiltet jeg måtte gå rundt med på Brettspillfestival. Enda en ting som har et YouTube-minne bak seg er denne boksen her med Icebreakers. Og hvis dere har følt med på sånn meg og Elise og Lisa og Sandra og hele den gjengen der ganske lenge, så har dere sikkert sett en boks med Icebreakers før. I fjor, når Elise var hos meg om sommerferien, så reiste vi jo en dag til Stavanger og dro i Kongeparken. Og når vi skulle hjem, så gikk vi innom Daily Deluca og skulle kjøpe litt knask og ha med på båten. Og vi hadde sånn 2 minutter før båten skulle gå, så vi bare dro med oss det vi så egentlig. Og da kjøpte Elise denne her, og disse her syntes vi var dritgod.
Så vi gleder oss jo dritmye til vi skulle til Bergen i høstferien, fordi der hadde de Daily DeLuca, og vi kunne kjøpe flere icebreakers. Og Elise kjøpte mer icebreakers når hun var i London, og ja, så icebreakers har egentlig bare blitt YouTube-candy. Så har jeg en løsbart oppi her. Dette minner meg om TT 2011. Ja, TT 2011. Da var det denne jentegjengen jeg snakket om, som var på Brettspillfestival. Da fant vi på litt crazy ting når vi var på TT. TT er altså en leir, for de som ikke vet det. Da gikk vi på lekebutikken, så kjøpte vi alle Karsten løs bart. Så tok vi denne barten på oss, og så sprang vi rundt på leirplassen og spurte om å ta bilde med folk vi møtte på der. Hvorfor? Det må du heller ikke spørre meg om dette heller, fordi vi bare gjorde veldig mye rart, og så vi tok på oss løsbart og tok bilder med utkjente folk. Så har vi en liten boks her, og oppi denne boksen her så har vi et par øredropper. De er selvfølgelig ubrukte, hvis ikke så hadde jeg ikke spart dem. Og dette minner meg om den ene Kaplien-konserten jeg har vært på, og den beste av de alle. Disse fikk vi når vi gikk inn. Fikk vi de inngangen, fordi det er jo anbefalt å bruke øyrepropper. Men vi gjorde ikke det. Og vi, på denne konserten her, så sto vi helt fremst. Og Megdi, han er inne i Carpe Diem, han hoppet ned fra scenen, og han sto rett foran meg. Og jeg tok på han, og jeg holdt han i hånden når han sto der og sang, og jeg bare... I was crying so much. Men det er sånn, det er den beste av de fire Carpe Diem-konsertene jeg har vært på, og jeg kommer alltid til å huske det øyeblikket der. Ja, det var alt jeg hadde tenkt å vise dere oppi denne minneboksen her.